Jeg så hvordan paret på uhyrets rygg ble kastet nådeløst hit og dit. Nå brakk en av pilene som Lostris klamret seg til, og hun holdt på å bli slengt av. Hadde det skjedd, ville den gamle hannen glefset henne i småbiter. Men Tanus strakte seg bakover og støttet henne med venstre arm, mens høyre hånd vrikket bronsesverdet stadig dypere inn i dyrenakken. Da flodhesten ikke fikk ram på rytterne, glefset den i stedet stygge flenger i sine egne flanker. Vannet ble rødlig i et 50 skritts felt rundt galeien, og blodspruten malte både Lostris og Tanus dyp røde fra topp til tå. Ansiktene ble til groteske masker med hvite, stirrende øyne i. Den gamle hannens voldsomme dødskamp hadde ført dem langt vekk fra galeien, og jeg var den første som kom til sans og samling. «Følg etter dem!» ropte jeg til roerne. «Ikke la dem slippe unna!» De kastet seg på plass på toftene og tok opp forfølgelsen. Akkurat da fant sverdspissen tydeligvis et skille mellom to nakkevirvler og boret seg inn mellom dem. Den kolossale skrotten stivnet til og bikket over på ryggen med alle fire ben urørlig utstrakt, sank under vann og trakk Lostris og Tanus med seg i dypet. Jeg bet i meg et jammerskrik og brølte i stedet en kommando ned mot dekket. «Bakk unna! Ikke renn over dem! Svømmere til forstavnen!» Jeg ble forbløffet over styrken og myndigheten i min egen røst. Roerne stanset galeiens sig, og før jeg rakk å tenke meg om, styrtet jeg mot forskipet i spissen for en flokk store, kraftige krigere. De ville antagelig jublet over å se hvilken som helst annen offiser drukne, men Tanus holdt de av. Jeg hadde allerede revet av meg skjorten og var naken. Vanligvis passet jeg omhyggelig på å skjule skadene som skarpretteren hadde påført meg for mange, mange år siden, men nå tenkte jeg ikke over at jeg stilte min manglende manndom til skue. Jeg er god til å svømme, og jeg tror faktisk at jeg ville vært så dumdristig å kaste meg ut i det blodige vannet for å unnsette jomfru Lostris. Men da jeg sto på rellingen og gjorde meg klar, dukket to våte hoder opp av vannet rett nedenfor meg. De var så tett inntil hverandre som to otere midt i paringen. Det ene hodet var mørkt og det andre lyst, men fra begge kom den mest uventede lyd jeg i mitt liv hadde hørt. De lo. De hylte av latter, mens de kavet seg mot skipet så tett sammenslynget at jeg var redd de skulle drukne hverandre. All min engstelse gikk straks over i fortørnelse da jeg så denne munterheten, og jeg tenkte på dumheten jeg selv hadde vært på å nippe til å begå. Jeg hørte hvordan stemmen min mistet all sin myndighet og ble skingrende trettekjær. Jeg overhøvlet Lostris med all min vidighetende ordrikdom da hun og Tanus ble halt ombord av en mengde villige hender. «Din fandenivoldske lille villkatt!» skjente jeg. «Du lovet ved flodens gudinne å være lydig!» Hun kom løpende og kastet seg om halsen min. «Å, Taita!» ropte hun med en sprudlende latter. «Så du ham? Så du hvordan Tanus stupte til unnsetning, noe så tappert, akkurat som heltene i de beste sagnene dine?» At jeg hadde vært på nippet til å gjøre en like heltemodig dåd ble fullstendig oversett, og dette terget meg ytterligere. Bedre ble det ikke av at Lostris hadde mistet skjørtet, og at hun nå klemte seg splitter naken mot meg. Hun lot den vulgære galeibesetningen se Egypts fasteste og vakreste lille stump. Jeg grep nærmeste skjold og dekket oss begge to med det, mens jeg ropte til slavejentene hennes og ba dem finne et annet skjørt til henne. Knisingen deres gjorde meg enda olmere, og så snart Lostris og jeg var sømmelig kledd igjen, ga jeg Tanus en alvorlig overhaling. «Din rabiate plebeier, jeg skal rapportere deg til min mester Intef.» Da får du en kaggstrykning du sent vil glemme. Det gjør du nok ikke. Tanus lo og la en kald, muskuløs arm om skuldrene på meg. Han klemte meg så hjertelig at jeg ble løftet opp i løse luften. For da lar han deg også smake pisken. Men takk for omsorgen, gamle venn. Han så seg raskt om og rynket pannen. Horus' ånde var kommet et stykke bort fra de andre skipene i eskadren. Men nå var jakten over. Alle galeiene unntatt vår hadde tatt sin fulle andel av jaktkvoten som presten hadde sanksjonert oss.
Thanos ristet misfornøyd på hodet og ga en av offiserene ordre om å heise eskadrens samlingssignal, så tvang han seg til å smile. «La oss ta en skål øl sammen, for nå blir det en stund å vente, og slik jakt blir en tørst av.» Han gikk til forstaven hvor slavejentene stelte med Lostris.